Ja, skulle vi lägga löten efter i Herrans händer. Akkurat trofaste färger och god, vi tackar dig för den stora framkärrat vi dagar att kunna öppna till ett år. Och vi ber till om Herre att du sikna rykliga det som vi skulle hitta att vi tog en år. Det kan vara också till uppbygging och lärdom och sikning. Og mest av öllum navn og tøynum til dörd og jöknum og i vokkar. Og i Herrans Jesu døyra bra navn. Amen. Ja, jeg halte at nå jeg har tåset om tabernaklet og alt det som fører fram i tabernaklet, alt virksomhet her, som prestene er gjort og høvespresteren, som alt antallige lærdommer for dere, så halte jeg for å nevne at begynner vi å synte om offrene, eller de 5 offrene som vi leser om våre offre. Og vi kunne slå opp i 3 Mosebok. 3 Mosebok kanskje en bok som vil lyte lysen av tryggvann. Og hun altså tung og torfer, men her fullt av antallige lærdom eisene til dere. Andre Mosebok taler mer om endurløsningene, utløsningene ur Egyptalandet og så videre, og sjålande om tabernaklet og det som det skulle byggjast ur og alle aktiviteter her. Men da vi så kommet til 3 Mosebok, da hev det ikke så nek vi byrjanene å gjøre, men da er lykket med framhold av for å vujere fra rattvistgjeringene, endurløsningene og frelsene til heilagjøringene. Heila løyka. Og det kunne vi skriva som en iveskrift i 3 Mosebok til heila løyke Guds og heila gjering okkara som tryggvande. Det 5 offer. Det brenneoffre, matoffre, takkaroffre, eller friaroffre, syndoffre, og skyldoffer. Jeg skal enda teka det, men vi kunne slå opp i 1. kapittel i 3 Mosebok først, og så kunne vi lese løyde brått herne. Første vers i 3 Mosebok, 1. kapittel. Herren kallar jeg Moses, og talar vi han ur samkommingshalten og sier, tala vi Ursas menn og sier vi tar, ta i onker av tykkun, vil bere herran fram offer av fænon, kan han teka offersutt, annakvørst av neitunon, eller av småfænon. Og så begynner han på det første offeret. Det brennende offer, og han vil bere fram, og han teker til av neitunon, så så skal vi gjøre til og til og til og til. Nå, vi leser i 2 Mosebok at ta i loven var given, ta tala i Herren av sina i fjallet, og ta i han tala i skalvgjøren. Eldur var oppi av fjallet, talar om heilaløyga Guds. Mennesker kan ikke narskast. Og Herren gav folkene på om å halda seg bortur. Da han kom ned av sina i fjall, at djeva Ursas folket lovene. Men her i 3 Mosebok, nå leser vi at første verset, at Herren kallar jeg Moses, og talar jeg vi han ur samkommingshalten. Nu talar han og råpar han ikke fra sina i fjallet, vi lovene. Nei, nu talar han ur samkommingshalten, og samkommingshalten der, som vi akkurat har sett nå,
tabernaklet. Her som høvespresterne kunne komme av fond vid Herren, og her i offringarna kunne fære fram, såleis at Gud kunne være i midten døra, så høylaver som han var, og så syndige som Israelsmenn og vid ødel ber det til at hava samfella vid Gud. Og det er det som hese her 5 offrene taler om. Brenn i offre ved at ha fyrsta. Skrivet her nere. Brenn i offre og ræfyljan og i sin offre sera tøytninga mykje. Fyrst brenn i offre. Det 3 Mosebok 8, 8-9 og 6, 8-6. Så gjerne mætoffre. Det i 3 Mosebok, øren kapittel 8-16. Mætoffre vil som vi kallar for mjøloffre, og enskon miloffring. Mætoffre. 8-16, ja. Andre kapittel 8-16. Så kommer vi til 4-3, til takkoffre, som øysene vil kalla for frioffre, the peace offering av enskon. Men av føreskon det takkoffre, eller takkaroffre, til 3 Mosebok 3, 8-16, kapittel 6, 8-18, og vers 28-36. Hatt var takkoffre, eller frioffre. Og det 4. offre syndoffre, og det 3 Mosebok 4, 8-12, og vers 35, og 5. kapittel 8-13, har det finnes det vi. 4. kapittel 8-12, og vers 35. 5. kapittel, vers 8-13. 6. kapittel, vers 2, og 16-23. Og så søgnast det skyldoffre til det 15. Til 15 Mosebok 5, 14-26, og fra kapittel 6, 8-6. Nå, det finnes jo et her 5 vi skjønner. Jeg nevnte hvordan tøytningen det vi ræfylgjene og offrene. Nå, det som får tøy til å si her ekvelige iverflatest, eller stuttfæta, tøy at jeg kunne tåse om hvert av her som offren i en høylen bibeltøyma, og jeg har haft bibeltøyma i her som beg og i Sarepta og sånn rundt og samkomne. Så dette veldig avhåverd evner som jeg bare skal nema ved iverflatan av, så å si. Men let oss begynne å løyde sent vi brenner i offrene. God kallar og talar ur samkommingshalten. Og han ønsker at hava samfella vi Israels menn og gjøknum brenner i offre. Brenn i offre, det har vært brent opp, det ligger i årene, tøtningeren, at det har vært brent opp i høyla lydje, som vi også visste det kunne ha i Johanne, og kåparaltaren, eller brenn i offeraltaren, som en mynd av Golgata. Og sjølvande brenn i offre en mynd av offren og sjølven, Herren og Jesus Kristus, lampegods som
ber bostur synd heimsins. Og brenni offre var en tokkalir enge for god. Han fegnaist og gleddest iver brenni offrene som Ursasmenn kom til. Men først og fremst brenni offre, som sagt, en mynd av Herren og Jesus. Han offrar seg fullkomlig. Han offrar seg sjølvan så som han var, som vi lesa, og det kunne skriva etter her verset opp, og i Efesos breven 5. kapitlet. Her sier Paulus, veri etterfylgjarar Guds som elskar bød, eller eins og elskar bød, og livet i kærleika, eins og Kristus elskar i okkon, og gav seg sjálvan fyrir okkon, som gav og offer, altså det vil si brenni offer, gode til tokkalian enka. Hatt Efesos brev 5:2. Skriv hatt endelig opp. Den første søgjen av brenni offeren dette her. Herren Jesus Kristus. Han offrar seg og i høylenløyt, alle som han til feir. Og legg merke til at dette et offer som Jesus offrar til feiren. Det ikke vi syndarane gjør, ikke vi til og med gjør. Dette i midten feiren og sånn. Og det veldig at hokse om de vidskifter som var i midten feiren og sånn, fra æveløykene av. At det var en tøy og i farne æveløyka hver og i god leie hese her frels og røyn, evige frels og atlan gods, som Paulus sier i Efesos brev. Hver og i såneren var valter ut til at færa til gjerrar som et offer, som et brennig offer, som gava gode til tokkalian enka. Så det var fyrir at nøkta og tilfredsstilla og gleda feiren. Først og fremst Jesus offra seg sjálva fyrir hans herra skuld. Hin søgjan av brenni offren hva vi vid gjør og i respons og i takksene fyrir det som Herren har gjort for oss. Det stender i Filippebrevnen at Jesus han løy krossdeia. Det var den mest vannærande deia. Deian, ja, krossdeian for oss. Han var løyen løyga til deia. Og hver var det Jesus var løyen møte, eller løyen fire, det var møte feiren. Det var feiren som sendte sonen, og han får gledelig at det gjerrar. Han offrar seg sjálvan for feirens skuld av Golgata, som gav og som et offer gode til tokkalian enka. Hatt en underfull sannløyde i Guds år, som faktisk ikke har vi åkna gjøre, og den bare til at vi kunne njóta avgåvan og sikningarna og avvokstene av tog som får fram mellom feiren og sånn. Ingen kjenner feiren utan sonen, ingen kjenner sonen utan feiren. Det er et særlig forhold, et kærlags forhold mellom feiren og sonen, og det var heila i anden som fra ævlegan av er vært i middeltøy. God kærlags. Kærlags Guds til sonen. Hette soner min hin elskar, som jeg har tokka til. Og det en kærlags ande, heila i anden, som knyter der alle trudjar til saman, og i goddømmen, og i trojanden. Hette dyrebære sannleikar, djupe sannleikar. Men så det at brenni offri hever en æra sui og øysen til okkara respons til dette her. Det kan stå opp i Rombrevnen 12. Rombrevnen 12. Her leser vi
I amene tykkun tog brøver, første vers. Og jeg pleier å si at da vi kommer fram av året tog, og i Nødja Testamentet, så skulle vi alltid spørre kvoi. I amene tykkun tog kvoi, jo, vi miskun Guds, sier han, det vil si og i løsenen av tog som jeg har tala fram av undan her i Rombraunen, hver evangeliet vil sett fram som kanskje ånga ærestand i nøkron brev i Nødja Testament. Evangeliet om Herren Jesus Kristus. Og i ötlun kapitlen lyka inntil 8. kapittel. Og så kommer sjálvandi anmenningarna, lærdomarna fra 9. til 11. kapittel i Rombraunen. Og nu kommer han til 12. kapittel, vi anmenningene til okkon som og endur født, rattvistgjørd, vi trygg av nøye Guds. Han sier, jeg anmenner til kontoi, og i løsen av tog som jeg har sagt, framan undan, prøver vi miskun Guds, tid altså bæra fram likam tykkara som livande, heilat, gode, domlet offer til brenni offer. Hetta andalige gustorskan tykkara. Og hetta året andalige gustorskan tykkara i som omsetningen til dømes i enskon omsett til reasonable, rymlige, naturlige gustorskan tykkara. Tid og i respons til miskun og i vustikkun tid bæra tykkun sjálv fram og i ljósen av tog at Herren Jesus bæra seg sjálvan fram. Og bæra tykkun ikkje som hende øld, nei veri omskapt vi endur nødjan sinnestikkara, så tid kunne røyna hvert vilje Guds hitt gauva, domlige og fullkomna. Nå, jeg har ikke tog jeg sier mer om brenn i offre, men fer vi så til mætoffre. Mætoffre, det som vi leser om i øren kapitlet, vers 8-16. Jeg har ikke stund til å lese alt, men første vers sier, ta i onkel vil bæra fram mætoffer, skal offer hans være fynt mjøl, og han skal hella olje ut i det og letja røykelse av det. Nå, mætoffre, til mjøloffre, det taler om Herren Jesus Kristus. Til ikke blå i mætoffren. Vi brenner i offren var det selv om det taler om uthelt blå, men i mætoffren ikke blå. Her det mjøl, og olja skal hellast til mjøl, og så skal skuldo køker, honens køker, og rime skal bækast, som vi leser av vågjere, som ikke kom inn på, men det var på trutja måter at brenni offre var gjørst til. Det måtte ikke surdøy være i brenni offren, nei, mætoffren, tog at surdøy taler om synd, det taler om falslære, det taler om det ytla, det ønda. Så surdøy måtte ikke blandas og få i mjøle her. Det måtte være avsurga. Det var avsurga brei, avsurga køkur. Og det måtte ikke honengur køyrast og i heldur. Og dette her surdøy og honengur, det taler om surdøy for det første. Det er vidt tid som pleier bæka til gjer, eller surdøy, som gjer at breie hevas. Det taler om å være oppblåster. Det taler om stoltløyka, huggmø. Det må ikke være i mætoffren. Og det må ikke være i liv i okkara. Og det var heller ikke i liv i Herrens Jesus her. Han var ei mjukur, som han selv sier. Han var lydelaten. Han råkna ikke seg selv som nekka, men gav seg fire. Han var mætoffre. Avsurgaver.
Og så hon enker. Hon enker taler om det som søtt er. Og vi først det såleis at ta i onker som er familie vi okkom gjør et eller annet sintar til dømes. Så har vi lindet til, hatt er sånne moin, eller hatt er onker som er familie vi med, så vi må ikke døme han for hardt. Men hvis det er onker som ikke er familie vi okkom, ta er vi ikke vil høre okra døme. Det taler om at vi må ikke gjøre mannamon, vi må ikke smikra, og ikke være sukersøt som hunengren taler om. Hatt måtte ikke være i matoffren. Og så var det 30 matar som breiene ble bæka og seg køkerne i matoffren. Det var for det første av en plato. For det neste av en panna. Og en panna, hon har kantar oppa, som oftast platan, hon er sløtt, hon er ånga kantar opp. Og så gjerne i en ovn, innelåka. Nå, platan, hon talar om Herren Jesus, og han sier allmenn og tænast, ødel søvå, kvært vær av platene, breiet, og surga i eller køkene. Talar om han sier allmenn og tænast, og eisne til løyingar i han fyrir jøknon, ta og i platan vi mætoffrene vær sett inn og i elden, eller inn i at han høyta elden. Talar om løyingar hansara som han allmänt fyrir jøknon, som vi leser om i evangelien. Med pannan, som dere sender opp fire, vi talar mer om hansara personlige løyingar, som lærer sånne hansara, og tar som var honom master, så og var vittne til. Hansara allmänna tjänasta, platan, hansara personliga tjänasta, som lærer sånne lota av samma vid honom, medan åneren ta og i breie var sett inn i ånen, så var kort fire og låka fire. Hetta talar om hansara løgnelila, hansara løgnt og løyingar som han fører jøknum, som bæra færen og han kjente til og visste om. Som til dømes ta i Herre Jesus hekka krossen. Han hei framan undan bygge til færen, færen, alla veien i jøknum. Han levde for å toknast færen. Men nu sier han ikke færen hvor er til færen fram her. Nu sier han, god moin, hvor er til færen fram her. Og færen vendte seg fra honom. Det er hans herre lønt og løyingar som bare var føltar og kjentar av færen og sånn. Det var et særlig forhold, et kærløs forhold med den færen og han som åneren taler om. Jeg halte at jeg skal ikke si mer til noe annet som man kunne sagt om matoffre. Men så kommer vi til takkoffre. Og takkoffre, det er lika som et friaroffre. Det er urslite av tog som kommer bort og brenner offrene og takkoffrene. Tog som Herren Jesus vær i seg selv, og det som han avrika i gjørte av Golgata, det gav okkom fri vid god. Det gav okkom fri gods. Og legg merke til månen i middelen at det var fri vid god og at det var fri gods. Det er ikke det samme. At det var fri vid god er det som Jesus gjørte fire til og med. Det var ikke vi kjenslene til åkken å gjøre. Det var fri vid god. Til det at alt strøy og mysker som var i middelen god og åkken er tidlig borte. Nu har vi fri vid god, vi var strøy, vi han framan undan, men Herren Jesus har gjort fri vi blå krossens, som det stender. Vi har fri vid god. Men så er det frier gods, som vi da kunne njøte. Og det er alt og imot til hvordan vi doa at letja alt det som tinger okken framfor Herren og i
bøn og akadlan som Filippe brev talar om. Store ångon fyren, og lett i alt som du ønsker komme fram for god og i akadlan bøn og vi takk. Så skal frier Guds, til ikke frier vi god, men så skal frier Guds, som styrer på om alt vid varvøyda hjørster og hoksane tikkara. Hjärsta talar om känslorna och hoxanerna talar om höjlan, sinne och hoa höjm okkara skal frir Guds varvad okkom och i Kristus Jesus. Det är det som tackar offret talar om och så ösene okkara respons att vi ber honom tack för det verk og allar ter store signingar vi da finnes lot i. Det takk offre. Så færer vi til syndoffre. Nå jeg ser her, offrene brenner offre og mætoffre og takkar offre var til gåvan enka for god. Men da har vi kommet til syndoffre. Da leser jeg ikke om at det har vært gåan enka. For her har vi den herre fortjendan, syndene å gjøre, som Kristus gjør bød for. Og det har vi langt nevnt i samband med Herren Jesus som lammgods, som Johannes Døyberen pøyga i av sin hegg, lammgods som teker bort syndheimsens. Han var syndoffre. Og vi leser som det særlig i Hebreerbrevnen. Hvis vi leser 19. og 20. kapittel i Hebreerbrevnen, så leser vi om syndoffre og hvordan og i fullkomlige Herren gjør det bød for syndrokkere og gjør noen til syndoffre som han bär fram øyne for atler. Nå høvespresteren han kunde bära färre in i halvdjødommen øyne for år. Og han gjør det bød for seg sjølvan og for sin folksens i 12 måneder. Altså bare i 8 år. Og så måtte det gjøres ommatter. Mann etter mann, så døyet han presteren til høvespresten, så måtte han nødgjør komme. Ødel årene inntil Herren Jesus kom. Og han stender framan for Kaifas, til søgnaste høvespresten. Og vi forhørdre av honom. Og han sier, du han som du sier å være sånn gods, så vi er. Og Herren sier, ja, til skulle suttja med koma, det menneskesånen kom i skudjon himmelsens. Her sier han til Daniel profet, 10. kapittel og 13. vers, hver vi leser menneskesånen kjemur og stånar sitt rujtje her av jøren. Og han identifiserer seg sjálvan ved menneskesånen i Daniels bok. Og hva gjør Kaifas høvespresten? Han skreier klægen, prestaklægen. Og i Mosebøkene leser vi at presterne måtte aldri skreia klægen sin. Det måtte han ikke gjøre. Det var en vannviring av presteembet i hans herre. Men det var just det som han gjør det. Og han gjør det så enda av til levitiska prestadømen. Hvor? Til at høvespresteren, Herren Jesus Kristus, stod framan for honom, som ikke er høvesprester og hatt Arons, eller Levis, men er høvesprester og hatt Melkisedeks, som vi leser om i 1. kapittel, i 1. Mosebok og i Hebreerbrevnen 6, om hendene Melkisedek, som er en mynd av Kristus, som fikk et evigt prestadømme. Tar måtte enda nødgjast år etter år, men her kom en høvesprester som gjør det bød for sin folksens og vann okkon en evige endeløsning. Og nå er høvesprester okkara som kjenner han. At det er underfodler og døyrabærer sandløygar og Guds år. Så søgnast skildoffre. Og i verløyganen så er det bare 4 offer. Tøy syndoffre og skildoffre, de høyrer sammen. Det er faktisk ut 2 personer, men de har så avmettet enn vi hvert annet gjør. Skildoffre,
Det leser vi om i 5. Mosebok 5. Jeg har alltid gav dere sitatene. Men det den synd som Israelsmenn gjør da, ta der synd av og vart etla vi vilja. Og det har vært et eika syndoffer, eller skyldoffer for deg. Og tar skulle du lette en fylting av træt syndofferen som var skyldoffere, så at det var rujtligt av syndabåd og 4 syndene som Israelsmenn gjør. Hetta talar om munen og i middelen støv og okkara som tryggvande og i Kristus, at vi da finner en evig fyrirgjøving, og så stand okkara, at vi som tryggvande tar vi synda som tryggvande, at vi tar jotta synder okkara. Og syndoffre, det talar om det evige fyrirgjøvingene, men skyldoffre talar om det daglige fyrirgjøvingene. Og til øyla tøtninga mykje at vi lærer handa månen å kjenne. Det så nekve tryggvande som blanda hatta sama. Jeg minnes det Andros Lån, han platte så ofta tåse om månen og i middelen syndena og syndernar. Synden, det naturen i okken, som Kristus døye fyrir av Golgata. Men han døye øysene som skyldoffre talar om for syndernar som vi gjør at vi blir frelst. Og vi så ikke øysene og i her som syndoffren og skyldoffren månen og i middelen nøye stålen og nøye hasett. Nøye ståleren, han bare for syndarar. Ta i øyne i verden for brenn i altaren, som vi nevnte i Jan, det var ikke nøye sånn at det er aktor til brenn i offre altar. Han finnet fotla evige fyrtjevung til det som vi har finnet i Kristus Jesus. Det er ikke nøye til åkken å fære aktor til Golgata for å få synda fyrtjevung og behod. Han har vi finnet. Men vi fære aktor til Golgata for å minne åkken og hvordan størst og heter offre er fyrir åkken. Og i stedet for, som tryggvande færa, for å få fyrirgjøving og endurføring og ennå fra træt, så færa vi ikke til nøye stålen, men vi færa til nøye når hasett. Og til leser vi om i Hebreerbrevene 5. kapitlet. Hebreerbrevene 4. kapitlet. Her sier den 14. verset, vi tar at vi nu har ståran høversprest, som færen i jøkken himlarnar, Jesus, son Guds, så let jeg kunne halda fast ved jottingene. Vi har ikke høversprest, som ikke kan hava samkjenslo vid veikløgen okkara, men ein som frøstavur i øtlun av samme hatt som vi tog utan synd. Så sier han, let jeg kunne tog vi dyrve stuja fram fyrir hasete nøynar, så vi kunne få miskunn og finna nøye til hjelp og rattare tog. Her er så må oppnå, og i Hebreerbrevet leser vi i øren kapitlet, og i 16. verset i øren kapitlet, tog måtte han, altså Herre Jesus, og i øtlun være brøren sine lojkor, så han kunne være miskunnsamur og trofastur høvesprester for gode, og gjøre bøt for synderfolksens. Tog vi til at han sjølver hever lie, kan han, som tann og sjølver frøstavur, komme til ham til hjelpar som frøsta er. Så dette taler begge om okkara rattvisgjering og om okkara heilagjering. Og så til sørst i Hebreerbrevet 12. kapitlet. Her leser vi og i 19. verset. Vi tar at vi nu brøver, og i blå Jesus her, heva dyrve at færa inn i halvdjedommen, som han vukte okkur nutjan og livande ved til jøgnu forhengje, til holdt hansara. Og vi tar at vi heva stauran prest i ur hus og gods, så let jeg okkur stuja fram vi sonnul hjärsta,
og i fotlare trovar visso, vi hjørstun og i røntsa fra ringare samvisko, og likamon i två vi røyne vattnet. Læt okkur halda avvigelige fast ved jottung vånar okkara, tog han trofastur som gav lyften. Læt okkur gjeva gatur hver etter øron, så vi får hver annan at brenna i kærleika og gau verskon, og ikkje gjeva pæt at koma saman hver vi annan, så det som sier ikke sommon, men amena hver annan, og det så mykje møyre som til suttje er dævere narkast. Hva er det for dæver? Til at du koma herrans. Så hatt er løyte iver de 5 offrene, med brenneoffre, matoffre, takkar eller frioffre, syndoffre og skyldoffre. Så nå gjør vi dere en chans til å fære djupare og vujare inn i alle hesar store og underfulle sannleikene og Guds åre, som avmynda i det gamla testamentet, men som avduka og åpenbæra for dere i Nødja testamentet. Takk for